Det føles det? Det føles bra. Ja, er du klar? Ja. Action? Yes. Mitt navn Vidar Skage Taune. Jeg jobber som fylkeskoordinator for menn I helse. Mer spesifikt så går det jo ut på å følge en helserekrut opp fra oppstart til fagbrev I hånda. Og det føles jo veldig, veldig verdifullt å kunne være del av et lag med dyktige koordinatorer og nasjonale koordinatorer som sammen med på å få flere menn ut I helsesektoren. Det jeg ser etter I en helserekrut, det at hjertet på riktig sted. At den reflekterer og møter folk med en bevissthet over den makten du har I situasjonen. Perfekt å se her, Rogar. Går det bra? Ja, det går fint. Der. Jo, bra. Vi har alt fra de som har kommet som prosjektledere for 2 måneder siden, til noen som har vært ute av arbeidslivet I 2 år. Og så det jo sånn at det mange av mennene som sier til meg at «Ja, men jeg har aldri jobbet I helse før. Jeg har vært selger». Og så tenker jeg, så utrolig bra. Så mye bra erfaring du har med deg inn I det yrket her da. For det handler jo om kommunikasjon. Det handler jo om å ville folk vel, og la folk være seg selv I møte med deg. Så lenge hjertet på riktig sted, og du har engasjement, og du brinner for det du driver med, så tar vi imot både de som stille, engasjert, tilbaketrukken. Vi har plass til alle, for sånn det også I arbeidslivet. Og jeg ser jo virkelig hvilken X-faktor livserfaring har I møte med mennesker. Men det jeg ser som kan være vanskelig for enkelte, det jo plutselig så står du der som 55 år gammel mann, du har jobbet for deg selv, du har vært bilmekaniker kanskje, og så skal du ut på sykehjemmet, og så skal du motta veiledning da, fra Trine på 22 eller Tore på 23. Og det jo klart at da krever det jo en styrke å kunne ta imot nye perspektiver. I en jobb med mennesker, der det veldig ofte ikke finnes noe fasitsvar, så den evnen til å ta imot veiledning ekstremt viktig. Det handler rett og slett om å møte seg selv I døra, og hilse på den jeg møter, I stedet for å snu og gå en annen vei. Helserekrutene våre jo voksne menn, med mange flere forpliktelser enn det ungdomselever ofte har. Det jeg anbefaler en helserekrut, det å være åpen med sin koordinator, lærere og avdelingsledere på avdelingen. Altså, livet skjer. Skilsmisser skjer, dødsfall skjer. Den psykiske, fysiske og den sosiale helsa vår, den går opp og ned. Så da det jo min jobb å være trygg for den enkelte, så de føler at de kan prate med meg, så vi finner en måte å gjøre det på, og tilrettelegg. Det å jobbe I helsesektoren, det jo ikke for alle. Jeg har jo selv jobbet 18 år som vernepleier, og har jo hatt kollegaer som har tenkt dere burde kanskje funnet dere noe annet gjort. Respekten har kanskje ikke vært alltid til stede for dem som mottar tjenester. Og derfor jo jeg veldig, veldig opptatt av, som fylkeskoordinator, at de mennene som tar fagbrev gjennom menn I helse, de skal reflektere, de skal være bevisst makten sin, og virkelig ha respekt for det de driver med. Å ta utdanningen sin gjennom menn I helse et veldig komprimert løp. Dere skal underveis på forskjellige praksissteder, og dere skal ta VG1 og VG2 på 1 år I stedet for 2 år. Og det klart det krevende. Derfor det veldig viktig at dere føler at dere ivaretatt, og at fokuset kan være på å lære både skolearbeid og utvikle dere I praksis. Det tekniske ting dere skal lære. Dere skal kunne stelle, dere skal ta blodtrykk, og så videre og så videre. Det vil dere lære med øvelse, på skolen og I praksis. Teorien, den vil dere også få inn på skolen. Og her legges det veldig til rette for at du uavhengig av hvem du igjen, I forhold til din skoleerfaring, så har vi hjelpemidler for å legge til rette for at folk kommer gjennom det her. Det ikke alt han skal være god på. Det ikke alt han like god på. Men det kan godt hende at noen av de andre gutta I klassen kan akkurat det. Eller noen av de du møter ut på praksisstedet. Kan noe om det, og det å ha da styrken til å kunne si at stopp opp og si yes, kan du vise meg det. Det kommer til å kreve hardt arbeid, men dere har et lag rundt dere. En heia-gjeng bestående av meg, lærere, NAV-leder og praksisplassene, som alle sammen virkelig ønsker at dere skal komme gjennom det. Men det dere som nødt til å gjøre jobben. Det helt strålende. Ja, den gjorde det. Ferdig?